Jeg heter Ingrid. Og jeg heter Torskjell. Og vi har vært så heldige at vi skal få lov å være med og oppleve Finnmark sammen med Scandic og Helgen. Hallo, jeg heter Camilla. Jeg heter Andreas. Og nå er vi på vei til Finnmark for å se hva Norges nordligste fylke har å by på. Hallo! Det et hotellrum, ikke? Hallo, se på det her! Det dritkult! Scandic pop-up hotell. Klar. Good morning. Top notch Finnmark. Vi kommer tilbake.